Alt ikke svart-hvitt. Statsråden og regjeringen har gjort mye bra. Det har jo litt mer penger. Det ingen her i denne salen som blinde. Men det jeg må konkludere med, hvis ikke det kommer noe nytt, jo at statsråden mener at de ansatte i kriminalomsorgen tar feil. Det altså ikke for mange ufaglærte i kriminalomsorgen. Det altså ikke mismatch mellom åpne og lukkede plasser. De tar feil når de hevder at samfunnets behov for trygghet har blitt skadelidende. De tar feil når de påpeker at det et stort behov og manko på varetektsplasser. De tar da feil at det ikke store problemer med rusmisbruk i norske fengsler. Og de tar da feil at fengselsplassene ikke tilpasset nye og tyngre utenlandskriminelle. De tar feil når de hevder at soningskøene kommer til å øke ganske raskt. De tar da feil at det ikke vil bli mindre fokus på innholdet i soning, sånn som NFF varsler. De tar også da feil når de påpeker at det ikke spekuleres at ufaglærte tar på seg oppgaver de ikke bør ta. De tar da feil at det ikke et rettssikkerhetsproblem at ufaglærte får anvende maktmidler de ikke etter loven har adgang til. Og de tar feil når de sier at det ikke et problem at det forskes for lite, eller at det ikke kontrolleres nok hva som skjer i norske fengsler. Jeg kunne fortsatt sånn. Mitt poeng og Høyres poeng som representanten Werp sa, det ikke nødvendigvis for å nagle statsråden for ikke å gjøre noe som helst. Det et behov for at Stortinget og alle dets partier og organer har et virkelighetsbilde som i nærheten av noe som sant. Fordi det noen som feil, og noen som rett. Når statsråden har holdningen at organisasjonene tar fullstendig feil, og de har holdningen at statsråden tar fullstendig feil, da det altså noen som har bitte litt grann feil. Og det kunne vært veldig greit om Stortinget kunne få et litt nærmere innblikk i. Så spørsmålet mitt til statsråden kort og godt, statsråden bekymret for utviklingen man ser nå fremover i kriminalomsorgen, eller har man tenkt å fortsette å lese opp alle kronene, ørene og tiltakene man fornøyd med som man har gjennomført de siste 5 årene, men ikke opptatt av å ta ansvaret for den tilspissede holdningen og konflikten det mellom hans egen regjering og de ansatte organisasjonene. Så til slutt, representanten Chaudhry, det var kreativ bokføring denne gang. Jeg må si, nok en gang, så viser jo representanten Chaudhry som medlem av presidentskapet et stort repertoar i forhold til å insinuere at andre representanter begår kriminelle handlinger. Jeg må jo si at jeg lurer litt på hvor han henter all den inspirasjonen fra. Så jeg håper jo kanskje at presidentskapet begynner å diskutere hvor langt det anledning til å gå, når man altså tidligere, riktig nok i VG, beklaget etter at VG ringte, for at man påstår at folk kjøpt og betalt. Kreativ bokføring for så vidt litt mildere, men det grunn til å stille spørsmål hvor han henter inspirasjonen fra til alle disse innleggene.